Skal vi se om vi kan finne noe annet... Det er en måte å stoppe trafikken på. Hallo og velkommen til en ny GTA-video. Nok en Cinematic-kamera-video, der vi skal kjøre rundt hele kortet i Cinematic-kamera. Men som du ser, denne kvalmeinduserende skjermen som vi har her nå på gang, det er fordi at jeg har satt Chaos Mode til å være permanent drunk. Så vi er full hele tiden nå, og skal kjøre rundt hele kortet i denne gamle sliteren som er bak oss der, i som sagt Cinematic-kamera. Så det er dessverre han karen her som skal gjøre det. Han har hatt nok å drikke i dag, så ja. Nå har han lyst til å kjøre litt, så da får vi gi han lov til det. Og så se hvordan dette går, helt enkelt. Denne gangen så har jeg satt den power-multiplieren i traineren. Du ser han svinger og styrer på det. Jeg har satt den til 100x. Et rimelig tall i og med at dette her kommer til å være mer enn vanskelig nok allerede som det er. Jeg har i tillegg satt den til at den ikke faller ut av bilen. Fordi at det blir bare litt sånn en ekstra vanskelighetsgreie, og så skulle jeg finne igjen bil, og kanskje vi må løpe for å finne den igjen. Det blir så mye styr med det, så jeg skal bare kjøre rundt kortet, som sagt, i denne vinkel her. Og ja, som du ser, han svinger av seg selv her nå, så... Heldigvis så slipper dere slipper å ha den der jeg vet ikke hva jeg skal kalle det engang, men den der at kameraet hele tiden driver og svaier frem og tilbake, det slipper dere. Men ja, det er likevel det kommer til å være litt sånn kvalminduserende likevel dette her, rett og slett på grunn av at han svinger sånn som han har lyst til å svinge, og jeg prøver så godt jeg kan å kompensere for det han gjør. Bilen, den har jeg satt til at han kan bli mer og mer ødelagt fysisk sett, men mekanisk sett så kommer han alltid til å gå. Han kommer alltid til å kjøre. Så i verste fall så kan det være etter hjulet låser seg opp eller noe sånt, etter hvert som vi... etter hvert som vi smeller bilen. Men motoren kommer ikke til å dø, for å si det sånn. Der har vi en avkjørsel, det er der jeg vil. jeg angrer på dette allerede. Det er sånn, noen ganger når jeg har lyst til å svinge, så svinger han ikke, og andre ganger så svinger han av seg selv. Vi skal andre veien rundt kartet denne gangen. Så jeg kommer til å... sving inn her. Hvis det... allerede det der hjulet der låser seg. Som du kan se. Hvorfor gjør jeg dette her? Som du kan se, den bilen er allerede knust. Altså, han går, men han svinger ikke i det hele tatt nå. Så dette kan jo bli interessant. Hvordan i verden skal jeg komme rundt hele kortet sånn som dette? Vel, svaret er at jeg kan ikke komme rundt kortet med den bilen der, sånn som den er nå. Så vi må finne noe annet. Oi! Oi, oi, oi! Nei, nei, nei! Jeg slåss i... Nei! Ok. Kom deg vekk, mann! Au! Jeg vil ha den der. Gi meg denne sitroengen der. Kom igjen. Sånn, inn igjen i... Nei, jeg vil inn... Nei, nei, nei. Jeg vil inn i tunnelen. God! Nei! Kan du... Han kan ikke kjøre i en rett linje i det hele tatt, så... Nå gir vi... Nå gir vi oss...
Og som du sikkert kanskje så der, kameraet gikk tilbake til normal igjen. Og det gjør det når bilen blir luftbåren. Da går det ofte tilbake til normal igjen. Bare i sånn noen sekunder. Så det er ikke jeg som gjør. Jeg kommer ikke til å jukse med dette greiene her. Jeg har ikke lov til å forandre vinkel selv. Som, altså, hvis du flikker den høyre stikken frem og tilbake, så kan du forandre disse cinematiske vinklene. Jeg har ikke lov til å forandre de selv. Så spillet får gjøre det spillet har lyst til, og så får vi prøve så godt vi kan å kompensere for alle disse problemene som vi nå har. Ah, god. Jeg kommer ikke med å gå det en gang. Gud, hva vei er... Jeg vet ikke om jeg vant rett vei en gang. Altså, det er så forvirrende dette greiene her. Jeg håper jeg vant riktig vei. Jeg tror det. Nei. Og allerede etter de der hjulene der begynte å bygge ut. Så det var ikke lenge denne stakkars tornadoen var varte, gitt. Før den ble knust. Jeg regner med jeg må sikkert ha flere bytter av bil i løpet av denne turen. Men vi får kjøre de til de ikke kjører mer, rett og slett. Biler er det nok av, det skal vi alltid få tak i. Nei. Jeg vil ikke over der. Jeg vil fortsette på denne veien her. Jeg håper og tror at jeg... Nei. At jeg kommer meg ut av... Herregud, jeg kan ikke kjøre i en rett linje i 5 sekunder en gang. Men jeg vil nå håpe og tro at vi kommer oss ut på den hovedveien som går rundt hele mappet, da. Ved å følge denne motorveien her. Og det tror jeg vi skal klare. Jeg er ikke helt sikker på hva avkjørsel vi må ha her for å komme oss inn på den der... denne veien som går rundt hele mappet, da. Men her ser det ut som det er noe... Skal vi se. Må jeg tenke litt. Vi må... Hvor i verden må vi, da? Jeg må faktisk jukse lite grann. Vi har jo egentlig bare kjørt... vi har jo for så vidt gjort det vi skulle, men vi har jo egentlig bare kjørt herfra og over dit. Vi skal inn på den veien der. Så hvis jeg setter en waypoint der. Og det funker ikke uten HUD. Ok, la oss studere dette litt. Da må jeg tilbake, jeg må til venstre. Jeg tror vi kan trygt bare snu i. For en asspain at her er. Sorry, dude. Jeg kan ikke se hvor jeg er. Skal vi se. Vi må vel... sikkert opp her, regner jeg med. Og så... er det her? Nå vil vi se. Hvis vi kjører inn her, da tror jeg vi er golden. Og så følger vi denne her. Jeg har tydeligvis glemt å slå av noe i Chaos Mod, denne
det er en sånn egen konfigurator til Chaos Mod. De der meta-effektene, de oppstår ennå, men jeg vet ikke... Det kommer vel ikke til å affektere oss i noen grad, rett og slett, fordi at... vi har jo ikke noen effekter slått på annet enn drunk, så... Jeg tror det begynner å bli tid for å bytte av bil. Og ja, jeg vil ha den Rhapsody igjen. Jeg vil ha den. Den er så kul, den her. Åh, god. Åh, denne var vanskelig å styre. Grunnen er korte hjulbåsen på denne bilen her, så spinner den rundt veldig, veldig lett. Er det viser politiet etter oss? Nei, heldigvis ikke. Eller, jeg tror nå i hvert fall ikke det. Kameraet inn i en busk. Jeg kan faktisk ikke se. Ja. Herregud, denne bilen her var et problembarn. Deluxe. Prøve å pumpe gassen lite grann, bare sånn for å prøve å få litt grann kontroll på dette her. Det ser kul ut da. Det er den kuleste bilen i spillet, lett. Men det går jo ikke fremover dette her, da må jeg si. Vi må ha noe større. Noe større og tyngre. Kan du... Nei! Jeg kan ikke kjøre denne bilen. Denne her var litt veldig mye. Skal vi se om vi kan finne noe annet... Det er en måte å stoppe trafikken på. Men jeg tror ikke jeg tar denne sportsbilen der. Jeg tar denne her. Det er en Primo, faktisk. Vi så jo denne her i forrige episode av denne litt fjollete serien. Nei. Hjelp! Er det... Jeg tror vi har en person inne i bilen. Ja, der går de. Jeg vet ikke om jeg er på rett vei nå en gang. For å si det sånn. Jeg må inn igjen på kortet og... Nei, vi kjører jo feil vei. Jeg har blitt... her ser du hvor vanskelig dette greiene her er. Altså... Bare det å få orientert seg om hva vei du skal kjøre. Sånn, nå er vi på rett vei. Det er så vanskelig å holde stø kurs med dette greiene. Jeg mistenker denne videoen her kommer til å bli litt lengre enn den forrige. Rett og slett på grunn av dette her. Disse problemene som vi nå har. Oh god. Vel, for å si det sånn, jeg er glad for at jeg ikke tok denne power-multipløren noe høyere. 100x, det... det er... høyt nok med dette her, for å si det sånn. Au! Det er skikkelig mørkt, og jeg ser jo ingenting. Kan jeg komme meg igjennom der? Ja, kjemp deg igjennom der. Sånn, ja. Ja, vi kan jo faktisk bare kjøre innom bensinstasjonen. Det gjør ikke noe det. Eller bare ta en sånn sviptur forbi. Au. Nå går det skikkelig fort i svingene her, gutter og jenter. Oh
brems, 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 brems. Kan jeg finne veien igjen? Ok, nå... Nå er jeg faktisk... usikker her. Ja, jeg må følge den veien som jeg er på her. Ah, nei! Kom... Han vil ikke! Kom deg opp da! Jeg får ikke svingt opp der. Han vil ikke svinge opp der. Kom deg opp der nå! Kom an! Ah, ja. Sånn kan vi... nei! Ikke... nei! Han svinger til høyre hele tiden! Ah, det er et gjære der. Ok, da kan vi bare bruke gjære. Au! Dette her er så vanskelig. Det krever så mye konsentrasjon, dette greiene her. Og det er jo ikke en vanskelig oppgave, sånn sett. Det er bare å kjøre rundt kortet, men... Alle elementene, altså det er sånn mange bekker små-syndromer. At alle de små elementene av dette her gjør total utrolig vanskelig. Åh, offroad! Rallycross! Jeg er på vei tilbake igjen til byen nå. Nei, det er jeg ikke. Det bare så sånn ut. Jeg så veldig masse lys der nede, så jeg var sikker på at jeg var på vei tilbake igjen til byen. Ah, nei! Ah, hvor... Hahaha! Ja, så sånn gikk det. Vi kommer ikke snakke lenger der. Kom an. Gi meg denne sykkel. La meg få prøve. Oh god. Oh god. Åh. Nå går det fort her. Jeg trenger i hvert fall ikke være redd for å... for å dette av sykkel, men... Jeg... au. Ok. Hadde vi hatt den der... at vi kan... Jeg er ikke helt sikker på om denne drunk affekterer sykler. Jo da, det gjør det faktisk. Han svajer frem og tilbake på denne. Men jeg vil heller ha en bil, egentlig. Så jeg gir meg denne duksen der. Den... Nei, kom tilbake! Kom, stopp! Stopp i lovens navn! Gi meg hva enn dette her er. Jeg tror det er en Fallon eller en Jacko. Ja, nå er vi passasjer igjen. Ja, vi holder ikke akkurat stø kurs her. Hva vei tilbake til motorveien? Jeg kan ikke se en drit. Ok, her kanskje... her, ja. Og så... kan vi få svingt oss rundt. Er vi på rett vei? Ja, det er vi. Jeg måtte bare være sikker på, for det at... det er så lett å få svingt seg rundt her, og så tror du at du kjører rett vei når du ikke gjør det. Wow! Wow! Sweet Mary! Ta turen, du, jeg tror ikke du har lyst til å være med noe lenger.
sving til venstre fyr. Jeg vet ikke hvorfor indikatoren min plutselig begynte å gå der. Wow! Nå ble det mørkt, gitt. Det ble veldig mørkt nå, faktisk. Denne bilen her er ganske kokt nå. Som du ser på hjulet der. Så, ja, så jeg tror vi bare... Jeg tror vi bare bailer fra den bilen. Den er ødelagt nå. Stopp. Jeg trenger bilen din. Hva for en bil er det? Et eller annet sporty ser det ut som. Er det en Voltec faktisk? Det er jo ikke bra i det hele tatt, for den er jo... Oi, jeg trodde han tauet den. Det var bare politibilen hadde lagt seg helt i ræven på denne semien der. Jeg trodde semien hadde hektet han og tauet han med seg. Oh god. Oh. Det er så dumt. Dette her er latterlig. Jeg kan ikke kjøre den bilen, seriøst. Altså, jeg får jo ikke... Jeg får ikke gjort noen ting. Jeg må ha noe større og tyngre enn det der, for å si det sånn. Kan du... Ja, jeg vil ha en semi. Kom an. Gi den til meg. Kom deg ut. Åh, det var litt bedre. Jeg skulle til å si det var litt bedre. Det var litt bedre, faktisk. Fordi at vi spinner ikke bare rundt i en sirkel. Men denne her er utrolig vanskelig å få stoppet, for å si det sånn. Hvis den først... havner på feil kjøl, så er det veldig vanskelig å få han stoppet. Ei. Jeg håper jeg kjører riktig vei nå. Jeg tror det. Wow. De der plutselige kameraskiftene. Nei. Vi skal ikke på stranden. Oh god. Hvordan skal jeg finne veien opp igjen nå, da? Kan jeg... Hvor er veien opp igjen nå? Ja, det er i det hele tatt, hvis han har lyst til å svinge oppover, eller den veien jeg trenger å svinge, det vil jo han ikke, så... Truck Rallycross. Han var veldig uheldig, han boykeren der, gitt. Og nå er politiet etter meg, tror jeg. Jeg kan faktisk ikke... Au! Jeg kan ikke se det, for jeg har jo ikke HUD eller noe sånt på. Så, men denne bilen her, den har sett bedre dager nå. Jeg kan høre det er dekk som driver og rubber, så jeg tror vi må ta oss og få... Oi, der er politiet. Oh, Jesus. Det er en måte å deale med de på. Jeg må komme meg vekk i denne her. Jeg vet ikke hva annet jeg skal gjøre, for å si det sånn. Jeg må bytte bil på et eller annet punkt. Altså, det er nødt til. Kom deg ut av det der. Makke der. Kan jeg få... Jeg trenger hummeren din. Jeg trenger mer enn du gjør. Ja, jeg tror det er like greit at du bare stikker, egentlig. Ai. Hahaha.
sorry. Oh god. Jeg liker ikke å kjøre over dyr. Jeg hadde faktisk tenkt å slå av dyrene, men du kan gjøre det i traineren, bare sånn for å slippe å kjøre over dem. Men det glemte jo jeg selvfølgelig. Sorry, Mr. Hjort. Oh god, nå vet ikke jeg hvor jeg er. Nå har ikke... er det der en vei? Kan... dette er det motellet, tror jeg. Hvis jeg kan klare å komme meg ut... Der er veien, ja. Nydelig. Hvis vi da klarer å komme oss opp igjen på veien, så kan vi fortsette i denne retningen her. Nei, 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 nei. Nå går det fort. Jeg burde gjerne ikke kjøre så fort her, for da ryker vi i vannet hvis et eller annet feil skjer. Og for å si det sånn, hvis dere har GTA 5 til PC, ta og installere den traineren og så prøv dere på dette her. Det er fantastisk moro. Det er veldig mye rart du kan gjøre, så hvis ikke du liker cinematic-kamera og kjører rundt med det, sånn som jeg gjør, så finnes det andre ting du kan gjøre. Du kan spåne alt mulig rart av biler, altså arena-biler kan du spåne. Og... tilhengeren opp i luften. Men det er som sagt veldig mye rart du kan gjøre. Du kan spåne karakterer og alt mulig sånn. Props kan du spåne, og sikkert ramper og mye rart. Du lager din egen actionfilm hvis du har lyst. Nå har jeg ingen styring igjen på bilen. Som du ser, den går rett frem den. Så jeg tror vi må ditche denne bilen. Jeg tror ikke jeg har så mye valg egentlig. Så vi gjør det. Jeg trenger Reginaen din. Jeg får ikke skifte til cinematic-kamera nå. Der, ja. Sånn. Au! Det var jo også et valg av bil, dette her. Jeg kunne ikke valgt noe bedre, liksom. Nei da. Skulle måtte ha en Regina. Faen, altså! Det er ikke mulig! Vi er snart fremme ved piren igjen. Det er alle politibilene bare håndbrekslåder. dere kan skyte alt dere vil. Det kommer ikke til å affektere oss noe. Vi skal frem der vi skal frem. Og sånn er det med den saken. ok. Ai. Ja. Kan vi nå få snudd oss rundt her og fortsette vår ferd? Det var stilig. Jeg var ikke klar om at det gikk an. At jeg faktisk fikk se det fra politiets perspektiv i cinematic-kamera. Det var ikke jeg klar over. Denne bilen her er kokt igjen nå. Ai. Her er broen. Jeg tror det er denne broen her hvor piloten fløy av. Hvis det ikke er det er en av disse broene her. Det er to eller tre av disse broene her. Stilig. Det er jo sånn her America's... hva er det heter for noe? Ikke America's Funniest Home Videos. Men det der... ja, det er sånn politi-action-program. Som jeg ikke husker navnet på. Ok, jeg kommer ikke med løs, jeg. Se der, ja. Ja. Kan vi komme oss ut av dette makket her, må man tro? Ja. Jeg vil... er det derfor jeg ikke kan svinge, for bilen min er helt kokt? Ok, Mr. Politimann, jeg...
jeg må låne automobilen din her. Nei. Kom deg ut av vannet. God. Kom. Kom deg ut av den tunnelen. Og opp her. God. Nå, altså, jeg vet jo ikke hvor veien er i forhold til hvor jeg er nå. Det er det som er problemet. dette her ble... Der er veien. Ok, nydelig. Det verste av alt er at jeg hadde faktisk ikke regnet med politiet. Jeg hadde ikke tatt de betraktningene i det hele tatt. Så det de dukket opp var egentlig herregud, mann. Det de dukket opp var egentlig en helt sånn uplanlagt uplanlagt ting. Gi deg, mann. Kjør i rett linje. God. Oi. Vi nærmer oss. Nei. Ja, vi får kjøre her da. Au. Det var ikke det jeg skulle. Vi bare tok en sånn actionfilm-sladd. Helt sånn improvisert. Nå begynner denne bilen også å slite med å svinge, så... Du ser selv om han dreier på hjulet, og du ser hjulet eller dekkene, de svinger i alle retninger, så... Betyr ikke nødvendigvis det at... Ok, nå må jeg faktisk ut før de arresterer meg her. Mr. Politimann, jeg må ha bilen din også nå. Og så må vi prøve å komme oss vekk. Politiet, de... Altså, de var jo en svær sånn skiftenøkkel inn i maskineriet her, da. Unforeseen consequences. Nei. Han skal hele tiden rundt i ring. Det skal han. Jeg tror ikke vi har bakdekk igjen. Eller har vi det? Det ser liksom ikke helt sånn ut. Politiet, nå begynner å bli veldig plagsom. Kan vi komme oss vekk fra politiet, må man tro. I denne shitboxen av en bil som vi har. Det går jo fortere i revers enn det går forover. Buss! Kom her! Nei! Jeg fikk ikke tak i bussen. Ok, da vil jeg ha Phoenix. Nei! Kom her. Det også var en Phoenix. Jeg tar den. Dere får vær så god begynne å gå. Kan vi klare dette her nå? Nå er dette gått ifra å være en sånn tur rundt kartet i Cinematic Drunk Cam til å bli en tur rundt kartet i Cinematic Drunk Cam med sikkert 3 politistjerner på oss. Jeg tror vi har 3, hvis jeg ikke tar helt feil.
Det virker som han her fyren blir bare verre og verre å kjøre også. Jeg synes det er vanskeligere nå enn det var i begynnelsen. Kanskje jeg bare innbiller meg det, men for meg virker dette her som det er vanskeligere nå. Kanskje det er politiet, kanskje han er stresset, hvem vet. Kjør i en rett linje, mann. Som du ser, det er ikke så lett. Vi får noen kule shots da fra helikopteret. Herregud, altså. Han spazzer jo ut totalt her. Jeg begynner å legitimt lure på om vi kommer til å klare dette her i det hele tatt, altså, for... Det er så vanskelig. Jeg tror dette er den vanskeligste GTA-utfordringen jeg har gjort hittil. For å si det sånn. Dette her er så urimelig vanskelig. Og at... Sving til venstre, mann. Denne rancheren, du kan komme deg vekk fra meg. Du er ikke en politimann, jeg vil ha deg vekk. Kom an. Jeg oss. Vi har ikke lyst til å bli dratt ut av bilen. Vi er så close nå. Til piren. Vi er så nærm. Kanskje vi skal bare kjøre oppover i revers. Kanskje det er bedre. Kom an. Ikke bli sperret inne. Kom an, jeg oss. Vi er snart home free her. Ja da, du kan gjøre så mange piruetter du vil rundt denne... Jesus Christ! Jeg har aldri vært borte i noe lignende. Dette er verre enn vanlig Chaos Mod. Dette er mye verre enn vanlig Chaos Mod, faktisk. Dette greiene her. Nei, jeg skal ikke inn der! Jeg skal ikke inn der! Ja, jeg kan se piren. Jeg kan se han. Jeg vil inn der! Klarer vi å komme oss ned der som vi begynte? For ryggen er der. Ja, vi klarte å komme oss frem til piren. Jeg har lyst til å kjøre ned trappene. Kom igjen, mann. Jeg går oss. Vi må kvitte oss med bevisene. De må forsvinne, så... her. Sånn. Og det var det for denne utfordringen her. Og jeg har en sånn idé til en video til som jeg har tenkt å gjøre. Så når den tid kommer, så sees vi igjen da. Håper dere liker disse videoene her og denne videoen her spesielt. Og at dere vil kanskje se flere av dem. Men uansett, vi ses nå snart igjen. Så får dere ha det så bra. Adios.